Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Halla, kattekryp her, og velkommen til video. Ja, det her er den beste internet noen gang, for jeg skal spille et spill på PlayStation Dreams. Og det her er et spill hvor du kan lage ditt eget spill, eller spille spill som andre har lagd. Jeg har fått noen til å lage meg i spillet. Så jeg tenker at la oss spille et spill hvor jeg er hovedpersonen. Det er gøy. Meg i Super Mario, gutta! Åh, jenter, se på meg! Jeg er i Super Mario! Se på meg, det er jo meg! Det er jo meg! Jeg har faktisk på meg samme klær som jeg hadde på meg. Skal vi danse? Og så har jeg en Keyblade! En Keyblade! Yay! Du ser i ansiktet mitt hvor glad jeg er for å ha en Keyblade. Jeg har aldri sett så glad ut i mitt liv. Dette er jo lykke på høyt nivå! Det er jo meg, og jeg har en Keyblade! For dere som ikke vet hva en Keyblade er for noe, så er det et våpen fra mitt favorittspill. Kingdom Hearts. This is, I believe this guy because anyone that has Kingdom Hearts as their favorite game cannot shut the f*** up about it. Men vi snakker ikke noe mer om det. Gå, kattekryp, gå, hopper den der, ja. Åh, super! Jeg har fått meg en liten venn. Hei, hei, lille venn. Hvordan går det med deg? Følg etter meg, lille venn. Nå løper vi. Løp, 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 løp. Du er den beste vennen i hele verden, lille venn. Jeg er glad i deg. Oi! Lille venn, hva lærte dere ut fra denne historien, barn? Se dere for når dere løper rundt. Ja, så prøver. Åh! Jeg gadda, jeg er best! Yay! Åh! Ja, jeg er det! Yes! Se på tønna nå. Se på den tønna nå. Yeah! Ja, sverd. Jeg har noe mye bedre. Jeg har en Keyblade. Det er det som er så bra med Dreams. Du kan gjøre akkurat hva du vil. Lage hva du vil. Jeg ser mor der nede. La oss gå. Jeg vant. Det var bare tanta mi som sendte meg et babybild av meg selv da jeg var liten. Dette er meg da jeg var liten. Det er en baby meg. Så ekle babyer her. Neste spill med meg. Vi må få tak i 50 penger. Hup, hup, hup. Hup. Yes. Den der er au au. Sånn. Jeg er en ekte gamer alle sammen. Bare sjekk hva jeg kan gjøre. Ah. Yeah, yeah. Ekte gamer. Gamer! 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 Hopp! Ah, yeah! Buksene mine også lyser, skjønner. De sprer magi! Magiske bukser! Så vi må komme oss bak her, to. Jeg glemte den! Ah! Ah! Ja, det gjør vondt. Det gjør vondt å se seg selv bli drept i et spill. To. Trykker på knappen. Flipp. Hører. Plopp, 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 plopp. Hvis jeg... Åh, jeg måtte verne den, ja. Og hvis jeg trykker på den, så kommer det en ball. Ah, yeah. Så dere... Åh, jeg skårte. Og da kan jeg ta de her. Parkour, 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 parkour. Knappe. Siste, siste. Ah, yeah. Gamer! Gamer, gamer! Og nå er vi i mål. Jeg har finnet et litt sånn småskummelt spill også. Se her. Hei, Kristoffer! Hei, Imp. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra med meg. Men skal vi dra på eventyr? Ja, la oss dra på eventyr, Imp. Ja, men da gjør vi det da. Ja, da gjør vi det. Man kan dra i ting. Vi går inn her. Vindu. La oss åpne opp vindu. Hallo? Her er det skummelt. Her var det veldig skummelt. Og nå skudder jeg lyset. Skudder jeg lyset. Her er det et rom. Her er et rom. Veldig, veldig lite rom. Hallo, rommet. Så lite du er. La oss lukke døra. La oss åpne det. Det er noen her. Det er noen i huset mitt. Skur av plata. Det kan være brandfarlig. Melon. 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 Det er noen som vil meg ondt. Hvorfor er det så mye meloner her? Melon.
Eller sånn. Vi må komme oss videre inn i huset. Her var det skummelt. Oi, den, var den døra åpen i sted? Skru på lyset. Lukk i døra. Den døra var ikke åpen i sted. Det er noe! Det er noe der! Hallo? Hei, det er kattekryp. Det er bare deg, kattekryp. Så koselig. Så bra. Jeg bare lokker en døra, for det var litt skummelt. Du er litt skummelt. Kattekryp, du er litt skummelt. Lokker en døra. Du er ikke velkommen her, kattekryp! Altså, du greier ikke å lokke når jeg står her. Du får ikke lov til å bli med, kattekryp! Bli der inne! Bli! Du greier ikke? Nei, jeg står i veien for deg. Nei, du greier ikke å lokke en døra. Hva skjer nå? Det er like skummelt. Jeg skvetter, og jeg kommer på gående mot meg selv. Det er bare meg. Jeg er koselig, jeg kjenner meg selv. Jeg vet at jeg aldri ville gjort noe slemt mot noen. Så jeg er glad i meg. Kan jeg? Jeg har et sverd. Sjekk ut sverdet. Jeg slapp det fra meg. Du vet ikke hva jeg har bak ryggen? Hva har du bak ryggen, Gattgrip? Nei, ingenting. Ingenting. Når du går sånn der, da blir jeg redd. Nå blir jeg redd. Se, det var ingenting. Ok. Hvis du fortsetter å følge etter meg, så jeg hopper ut av vinduet. Nei, du må ikke hoppe ut av vinduet. Hopper ut av vinduet, kattekryp. Ut! Slipp meg ut! Kattekryp? Ikke følge etter meg! Jeg kommer etter meg. Ikke gå fra meg. Nei, du fant den. Jeg går ut. Ut! Kattekryp? Ja, du følger etter meg. Han er ute. Kattegrip, ikke hoppe. Ikke hoppe, kattegrip. Jeg kommer til å hoppe. Jeg kommer, kattegrip. Hvis du følger etter meg. Hvis du fortsetter å følge etter meg sånn. Jeg falt til deg utse. Det er jo helt fantastisk å kunne spille et spill hvor man styrer seg selv. Kattegrip, der skjedde det spillet her. Løp! Løp, kattegrip, løp! Parkour! Yes! Hopp! For langt! Hopp! For langt! Ok, det er farlig der. Nei! Så! Nei! Ok, det her var jo umulig. Ja, der har vi den! Opp! Fly! Opp! Tenk at jeg gjør det her. Jeg er jo helt syk i huet. Au! Au! Jeg døde. Snarvei. Og så hopp! Ja, jeg er ikke dytt da! Her må jeg kanskje hoppe frem og tilbake, egentlig. Sånn. Fy! Gamer! Nei! Go! Jeg greide det! Jeg så ikke hva tiden vi ble. Hva ble tiden vi for noe? Så dårlig! Det var kjempedårlig! Jeg brukte jo 100 år! Æsj! Jeg vet ikke om dere har spilt Stardew Valley, men... De har Stardew Valley i Dreams. Stardew Valley er et spill som går ut på å drive en gård, men også og skaffe seg kjæreste. Så det skal jeg gjøre nå. Så om du der hjemme har lyst til å skaffe deg kjæreste, følg disse tipsene som jeg kommer til å gi dere akkurat nå. De er ganske bra, faktisk. Og for en fin dag å være i byen på! Ingen syke mennesker, eller? Her er jo et spill! Her kan jeg endelig være... sosial! Hei, det blir gøy! Hallo? Hei du, du vet at jeg er single og sånn, og jeg har lyst på... Nei. Hei, mitt navn er Kristoffer. Hva heter du? Jeg heter Anne. Wow, heter du Anne? Wow, for et fint navn. Vil du kyss? Jeg har ikke lyst til å kyss. Slutt! Så er det ikke lov. Men jeg er single, altså. Så lyser nøkkelen min. Se, er det ikke kul? Den var ganske dyr, altså. Hvorfor svarer du meg ikke? Det gikk ikke så veldig bra der, men... Ja, altså, du sitter her på busken. Er det plass til en til, eller? Dette var deg. Dette her var faktisk skikkelig digg, faktisk. Det setter jeg pris på at du lot meg sitte her på busken sammen med deg. Hva heter du for det? Mitt navn er Roger. Ja. Roger, ja. Kult. Ha det bra. Hei. Så fint og blått hår du har. Du har ikke lyst til å bli min i mørk, jeg.
Jeg liker veldig godt håret ditt, altså. Det... Her er det nærmeste jeg får kroppskontakt med folk for tiden, fordi det her, det er altså på grunn av den sykdommen som flyr rundt i verden i dag. Han så glad ut. Dere var en veldig koselig by, men nå må jeg dra videre. Nå har jeg fått vise at man kan styre meg i spillet. Etter hvert så tenker jeg faktisk å lage et ordentlig kattekrypspill i Dreams. Hvis dere har Dreams, følg Kmau. Så hadde jeg satt pris på det. Tenker jeg å spille litt forskjellige spill, jeg. Spille spill som folk har lagd. Dette er et mareritt. Bilen min er parkert helt på andre siden av Witchy Woods. Ja, det er jo skummelt. Løp, mann. Hopp. Og der er heksa. Jeg så heksa. Hun gjemte seg! Hvor ble det av? Hvor ble det av heksa? Igjen. Løp, løp, løp! Løp, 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 løp! Nei! Nei, ikke ta meg! Løp, hopp, hopp, løp! Kom da, kom da, ikke! Ok. Aaaaaah! Hør det da! Satt med fast i tre! Åh! Åh! Løp! Jeg gjør rett og hugget opp, og jeg er tilbake i bilen. Å, så bra. Nå er... La oss komme oss tilbake til skogen. Jeg er gjennom skogen. Bare kjør bilen. Null problem å ha bil. Ja, stykke dumme vei, heks. Da heksa er redd på meg siden. Ja, ta den. Dø. Set you right there. Dø, dumme heks. Yes, null problem. Ja. Sånn. Mannen er trygg. For nå, Animal Pro Skater. Jeg er en kattekryp. Jeg skal ta en 81. Akkurat det jeg sa jeg skulle gjøre. Man kan spille super, ass. Yeah, se her! Wow! Det er jo fantastisk, det er som om jeg spiller. Jeg har på meg svampebob t-skjorta i dag. SpongeBob, jeg tror det står svampebob. Se! Åh, svampebob på genseren. Nå skal vi spille svampebobs beste venn. Hei, Bleke, kan du bli min? Nei, svampebob, du må gå ut. Du får ikke lov til å være her. Ja, men hvor er Bleke? Bleke er jo ikke her. Den er grei. Patrick, vil du være med ut og leke? Jeg er ikke hjemme, svampebob. Ok, da drar jeg, Patrick. Jeg prøver å gjøre en parodi, det går ikke. Okay, man kan søke på alt her, og det er det som er ganske køy. Skal vi spille Pokémon, for eksempel? Jeg har faktisk laget en tekst til den sangen her. Er dere klare for å høre den? Her er Pokéland, her kan alt gå an. Her kan jeg få være best. Fange Pokémon, og så masse sånn. Og så til og med en hest. Og så kan jeg gå, og så kan jeg gå, og så kan jeg gå litt til. For i Pokémon-land kan man ikke gå seg vill. Og så kan man fange Pokémon og ha det kjempegøy. Samme venner og familie og spise sukkertøy. Fin sang. Hei, mamma! Hvorfor har du sparret døra, mamma? Skal du dra ut til naboen i stedet, nabo? Nei, naboen er like ille jo! Da drar jeg her nede! Nei, de har kjedelig spill! Kjedelig spill! Sånn, og det var egentlig alt jeg hadde for Dreams i dag. Spillet er et utrolig bra spill, men nå kommer det en veldig viktig beskjed som jeg må gi dere, og jeg har ikke noen lyst til å gi dere den beskjeden her, fordi jeg har vært veldig imot det å tigge om penger på YouTube. Jeg føler ikke det er en riktig ting å gjøre. Men akkurat i den situasjonen jeg er i nå, så føler jeg at jeg må det. Som dere alle vet, så skjer det mye rart i verden for tida. Det som skjer rundt i verden har også en innvirkning på hvor mye jeg tjener på YouTube, og jeg kommer til å tjene mye mindre på YouTube fremover. Og det er ikke bra i det hele tatt. Jeg er veldig bekymret for min fremtid her på YouTube, på grunn av at jeg ikke tjener noe. Og fordi jeg blir kastet ut av det her jeg bor om 2 måneder, og jeg vet ikke om jeg har råd til å kunne flytte til noe annet sted. Så jeg er veldig bekymret for livet mitt fremover, og vet ikke helt hvordan det skal gå. Kanskje går det bra, men jeg er i en veldig usikker situasjon. Så det hadde betydd veldig mye om dere trykket på medlemsknappen. Dere aner ikke hvor mye det hadde betydd om dere hadde trykket på medlemsknappen.
og støtta med en sum. Hvis du er med som medlem, så vil ditt navn dukke opp i en rulletekst her. Jeg vil benytte denne anledningen her til å takke hver eneste person som har vært medlem før jeg lagde denne videoen her personlig. Så tusen takk, Neo Alpha, Leli, Even Berge, Woodsy, Glitch, Maria Aukland, K-pop Sugar, Kravlesnull Sunde, Mari Langedal, Ballongmannen, Sjukken, Roblox Guy, Krister Auesdal, beklager hvis jeg leser navnet deres feil, Milla Emilie, Christian, Nina Vikeås, Tommy Brenden, Hege Bølseth, Farbror, VR Ville og Anne-René Wahl-Lier. Tusen takk til dere som er medlemmer. Dere har hjulpet meg mye, og jeg kommer til å trenge mer hjelp fremover, så hvis jeg har lyst til å bli medlemmer i kanalen, så hadde det betydd veldig mye, fordi jeg trenger det veldig i den situasjonen jeg er i dag. Men hvis du ikke kan bli medlem av forskjellige grunner, så vil jeg anbefale deg å abonnere på kanalen og se på alle videoene mine, for jeg trenger det for tiden. Det er vondt å si, men allikevel, jeg holder motet oppe, og så snakkes vi i neste video som kommer. Ha det bra, alle sammen. Snakkes, kattekryp ut.